Økonomi kan være et vanskelig tema for noen enhver. Likevel, for mennesker som har en psykisk lidelse, kan håndtering av penger være ekstra utfordrende. Et fellestrekk mange med psykiske lidelser har, er at arbeidsevnen varierer veldig i perioder. Det betyr at mange ikke kan ha fulle stillinger, eller at de må ha tilrettelagte jobber. Dette kan medføre forholdsvis lav inntekt gjennom store deler av livet med de konsekvenser det har. Dersom den økonomiske situasjonen har blitt vanskelig å håndtere på egen hånd, finnes det heldigvis hjelp å få. Både i kommunene og hos NAV. Ikke vær redd for å ta kontakt. Dersom du har havnet i gjeldskrise, finnes det lover og regler som gjelder. Det betyr at du har rett til hjelp, uansett hva grunnen er. Da er det viktig å ta tak i økonomiske problemer så raskt som mulig. Alt starter med gjeldsrådgivning hos NAV. Her får du enkle råd om hva du selv kan gjøre for å løse situasjonen. NAV hjelper deg med å få oversikt over din økonomiske situasjon. De svarer på konkrete spørsmål og gir generelle råd om gjeldsproblemer, inkasso, tvangssalg av bolig, lønnstrekk, rettslig og utenrettslig gjeldsordning. Hvis du trenger ytterligere hjelp, vil NAV kunne lose deg til riktig instans. Er gjeldsproblemer blitt så store at du ikke kan håndtere gjelden, kan du søke om gjeldsordning. Søknadsskjema for dette finner du på politiets hjemmesider. Avtalen kan være frivillig eller tvungen. En tvungen avtale vil si at det er retten som har avgjort at du skal få gjeldsordning. Det kan virke brutalt, men husk at målet med gjeldsordningen er at du skal få tilbake kontrollen over økonomien din. At du skal få hjelp.